men stopp toasten. Jeg har noe jeg vil si. Hallo? Hei, hei. Så veldig at du kommer. Hei. Velkommen tilbake. Velkommen tilbake til episode 6 av Yngre Bølgen. Yes. Vi gleder oss veldig til å følge spesielt Bjerkedal videre. Ja. Vi har samlet Bjerkedal, altså. Ja, veldig. Og han skal vise oss sitt nye liv. Ja. Men i den episoden med barna hans, så var han jo sånn, folk har ikke vært der i romhjula og sånn. Ja. Veldig opptatt av det. Revysjefene var dere ikke i romhjulen? Nei. Ja. Hvorfor ble de revysjefer da? Ja, det var sant. Det var veldig rart, faktisk. Men derfor så håper jeg at han kommer i romhjulen nå. Ja. For å liksom holde styret litt. Ja, jeg vet. Og det virker ikke som Marina har helt kontroll nå. Nei. Men det føles som hun bare er revysjef alene. Ja. Og med han der assistent. Ja, han der assistent. Ja, kan han assistent. Ja. Er det noen flere? Er det bare, jeg skjønner ikke. Men jeg opplever ofte at det er sånn, i hvert fall i min tid så var det sånn, to gutter og en jente. Ja. Og så var jenta som var sånn, i regnskapet så står det, det er hun som satt der, mens guttene var litt sånn, kom på revyen! Ja, det var sånn, åh, han var litt kjekk, kanskje vil være på revyen. Men det var, jeg var jo revykjøp på nissen. Ja. Akkurat sånn. Ja. Du sitter der med alt ansvar og ender opp med alt, og så må du være sånn, ikke gå i gangene. Ikke gå i gangene, gå på listene. Altså, pass på. Så blir du altså, en 17-åring som har en hold kjeft. Okay. Ja. Du har jo ingen autoritet. Nei, man, nei. Hører, man hører på. Men så ble det tre jenter, for da slutta de da. Ja, jeg har bare vært på intervju hos jenter. Så det er bare jentesjefer? Omtrent. Ja, faktisk. Mm. De skjønner jo, altså det er sikkert bedre å være to jenter da, så det blir ikke så mye jobb. Ja. Måtte komme for en dag. Vi gleder oss. Vi gleder oss. Snur YouTube. Kan man lue allerede? Charlotte, det er lenge siden sist. Ja, Charlotte om skjev speil. Charlotte, ja, men det er kjedelig. Eller oi, linjen eller kjelle. Men det er liksom bilen her. Ikke hun, men... Og det er bilen til Marina. Ja, fy faen. Så kult. Herregud. Og med stereo. Ja. På Fagerborg videregående har juleferien begynt. Revysjef Marina har fått både nøkler og ansvar for skolen av rektor. Etter hvert som folk kommer, er det viktig å få satt dem i arbeid. Ta-ta! Nå er det åpnet. Marina har en stram timeplan for dagene som kommer, for å få alt ferdig til premieren. I dag kommer scene. Men vi må jo gjøre klar litt først. Scenesjef Lene ringer for å etterlyse scenen. Dette her tar en evighet. De har telefonsvaret på både norsk og engelsk. Scenefirma. Scenen har ikke blitt levert til avtalt tid, og Marinas tidsplan slår sprekker allerede første dag. Jeg skulle vært her klokken 10, men så tror jeg det er en tur med hvilke dager det er og sånn. Så hun driver og ringer og ser om hva som skjer med, om den kommer eller om den ikke kommer, eller... Så vi får se. Vi har bestilt en scene, som, eller 18 scenefundamenter, 36 kvadratmeter, som skulle kommet i dag. Nei, altså... For det første har hun en helt utrolig utseende. Du er ikke til å si det. Fjellstrukturen hennes er fra den tiden. Og se på dere, ser man ikke lenger i fjesene. Og de bukser, lange, lange buksene over skoene. Hun er så jævla gudda. Hun sitter der, den dumme. Så er det sånn, så har de så, det skal 36 scenetimer. Altså, tenk det. Det er bare noe større. Ja, veldig. Hører de rett ut? Og så er det ingen forklaring, sånn, er hun i rullestol? Eller har hun bare tatt en rullestol? For det var jo en annen rullestol. Og hun ligger dritt overalt, og folk sitter som hauer rundt henne. Og det er et... Det er kjempe, men hvorfor har hun de rett ut? Men er hun skadet? Nei, jeg tror hun har kødda litt med rullestolen. Nå sitter hun på mobilen. Jeg bare tok opp de beinstrettene. Nei, nei. Så bra type. Hun er helt... Ok, scenesjef Lene er helt perfekt. Og se hvordan de snakker når de er ferdig på mobilen. Det er så liten mobil. Ja. Så jeg bare
den, og så hallo, og så inn der. Mm. Ok, Lene, de buksene er bare ja takk, altså. Ja, absolutt. Det er så mye stoffekse, hvor lav er den? Det er så mye stoffekse. Noen som drar det helt ut, sånn at det er tavla her. Hvorfor gjør tavlen der i det? Ok, det er så mye svårt med spørsmål. Ja, veldig. Det gikk jo veldig fint, Ann. Oi! Sitter du rød? Det var det hun svarer. Det som kan ha skjedd er at vi ikke har fått på seg bestillingen vår, fordi det er en bestilling som står igjen fra fjor. Og vi var bekreftet at vi skulle ha den i år også. Så den står i navnet til noen av de som hadde den i fjor. Så det kan hende at de tror vi ikke skal ha den likevel. Da slitter vi. Charlotte og de andre danserne skal ha et solonummer i revyen. Du må vise oss litt hva vi skal lære. Og koreografen Jan vil at det skal ose av sex. Ladies, gentlemen, høyre hofte. Kløft, bryst, rundt, rundt. Dere kommer opp på 5, 6, 7, Jan har sett for seg at jentene skal danse i trekant bikini, men danserne har innvendinger. Jeg kan gjøre så mye mer ut av meg selv. Jeg tror jeg kan snakke med flere. At vi kan gjøre så mye mer ut av oss selv hvis vi har litt mer på oss. Ja. Fordi at, ja, men jeg mener det, for jeg tør mye mer å stå og gjøre mye annet hvis jeg har litt mer tøy på kroppen. Ja. For jeg, med en gang jeg har på meg lite, så blir jeg litt sånn... Men vi kan snakke med kostymer og se hva de kommer frem til, og be de komme kanskje med noen forslag også. Tenk. Altså, men så utrolig bra at de sa ifra. Ja, veldig fint. Ja, det var jo veldig... Men de hadde på en måte en veldig sånn god grunn. Ja. Men sånn, jeg vil jo bare danse veldig bra, ja, som de vil, og da kan de si det, liksom. Mm. Selv om det er veldig hårreisende. Men jeg vil ose av sex og trekant bikini. Hva er det der for noe? Jo, men dette var jo Fagerborg. Dette føler jeg var Fagerborg sin lille premie. Hver gang man står i Fagerborgen, så var det sånn fordi danserne. Så kom danserne, og det var ikke noe sånn quickstyle, som jeg sa. Men sånn der, da var det sånn hatt og sexy, liksom. Ja. Det var det de skulle. Ja. Hatt og slips. Sånn jeg husker hvertfall, da. Mm. Dansestilen 2003 var mer steps. Ja. Ja. 1, 2, 3. Ja. Gang. Å, det er sant. Paddebordet. Det var ikke sånn. Er vi mer sånn jazz? Nei, ja, det er mer sånn følt. Det er mer det er mer litt sånn... Den! Dang, dang, dang. Dang. Instruktøren Andreas skal også til skolen, men først skal han skrive ferdig revyens eneste alvorlige nummer. Skriver de alt? Jeg tror kanskje det er det som var deres stil. Sånn. Ja. Mm. Skal du gjøre det? Nei. Jeg synes jo det beste er jo samarbeid. Mm. Skuespillere det beste jeg vet er samarbeid. Elsker samarbeid. Jeg liker best da. Det er samarbeid. Nei, men sånn, jeg er helt enig. Og det kan du belage deg på når du er på skole som nissen. Ja. Når det er bare at det bare os... Altså, det bare os og sex. Det er os og sex. Når det bare... På nissen, når det er os og sex. Men her kan man ikke gjøre det nettopp fordi det er en mangel på os. Nei, men at du oser av talent og liksom... Innholdet. Det er os og sex og... Ja, men sånn, nei. At de produserer masse bra ting. Disse skuespillerne her kunne ikke. Nei. Men de gir jo det heller ikke en sjanse, føler jeg. Absolutt ikke. Nei. Det er sant. Absolutt ikke. Men så åker ikke så mye om sex heller, så det er på en måte ikke. Nei, det gjør det ikke. Sangen her handler da om at man bare sitter noen stille, sånn, ja, hos mer nå, for så vidt. Sitter foran dataen, ja, sitter bare og ser på film, og at man aldri er ute, og aldri klatrer i trær, eller går på ski, eller... Han gjør litt mye ting. Han bare sitter. Det er en sang om det, da. Veldig alvorlig. Nei, men den er ikke morsom. Han sier at alle sitter inne, og ikke er ute og går på ski. Og det synes han oppriktig er veldig dumt, tydeligvis. Hvor kom det fra?
Nei da. Jeg har alle sittet foran data når jeg ser på film. Ja, hør nå. Gå på ski eller... Han gjør liksom ingenting. Han bare sitter. Det er en sang om det, da. Veldig alvorlig. Nei, men den er ikke noe morsom, da. Det er ikke poeng, heller. Hæ? Grensen mellom de å være... Var det en greie i 2004-2003? Tydeligvis. Og det var helt nytt, da, kanskje? Ja. At man lekte frem til da, på en måte? Ja, men det er jo tull. Vi lekte jo etter det. Det har ikke vært lest. Hvis han først skal ha sånn, ja, men her skal det ikke være... Det er post-lek. Ja, 2003 sluttet leken. Men hvis han skal si sånn, dette skal være en... Dette er det alvorlige innslaget vi har med i år. Og så skal det være at folk... Ja, sånn semi... sitter inne på data. Nå ble jo dette litt mørkt, selvfølgelig. Men bare at unge folk er inne og ser på den. Ja. Det er jo ikke morsomt, men det skal ikke være morsomt heller. Det er alvorlig nå. Nei, seriøs og å være patetisk er hårfin, men Andreas mener han er på rett vei. Jeg synes for så vidt at jeg toucher borti noen greie poenger her. Jeg rekker ikke å spise. Hvorfor skriver han at du sitter inne? Nå rekker jeg ikke å spise. Siden har fortsatt ikke kommet. Nå sitter jeg i gruppestolen. Hvis de har tatt juleferie nå, så sliter vi litt. Fordi jeg vet ikke hvor lenge de kan gjøre det, men... Vi får bare håpe at de ringer oss... enten på mandag, morgen. Eller sånn annen juledag eller noe sånt. At vi får det da. Hva er det sånn? Hva er det sånn? Bare fortsett å snakke, fortsett å snakke. Det er gøy, de har zoomet helt inn før. Vær så god. Ingen aner hvor du står. Og snart skal de få vite hvor du står. Det publikum ikke vet, er at du er plassert på en balkong. Og det vil da vise seg når vi zoomer helt ut. Det er ganske fort når du zoomer. Hvis ikke, så kan det oppleve problemer. For den må jo settes opp. Så... Charlotte og de andre danserne skal til kostymegruppa for å se på Jans nye forslag til antrekk. Trekantbikinien er byttet ut med en mer dekkende topp. Vi må jo få festet den fliken her oppe på en eller annen måte. Så har dere da... Men jentene er fortsatt skeptiske. Den skal sitte under ribbeina. Under ribbeina. Hvor langt? Ja, men ribbeina går jo liksom hele veien hit, da. Kan den ikke anatomi, eller? Cirka sånn. Få se på det, Jan. Hvis jeg hadde din mage, så kanskje. Jeg tror ikke du har lyst på sånn håret og mage. Altså, det blir så bart, liksom, når vi skal ha så utrolig korte skjørt, og så veldig kort mavetopp, men altså... Bare å ikke spise noe, jeg, men... Å, fy faen! Jan har allerede gitt etter for en mer heldekkende topp. Grusomt. Jeg hadde sånn skjerf og sånn lue. Sånn skjerf hadde jeg. Nei, sånn, og sånn der, og alt hun har på seg, sånn var jeg. 100%. Men hva slags skjerf er dette? Dette er jo bare klump. Men, ja, men sånn type, trekant. Men den, akkurat den looken der, følte jeg levde ganske lenge. Ja. Jeg føler også, jeg hadde den sånn da jeg var 20... Ja, men de der store trekantskjerfene var ikke veldig lenge. Ja, og så bare rysj, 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 og så tok de dem på sånn. Ja, ja. Men jeg dro deg gjennom den da. Men jeg har ikke sett dem med så mye sånn røffels. Nei, vi hadde veldig mye sånn der. Veldig mye røffels, og så to skjerf opp av hverandre og gjerne. Ja, skjønt ass. Det var synd at den mannekengen og toppen er så... Vi aner ikke hva det skjer. Vi aner ikke, men det er hvertfall ribba. Ribba. Jeg har også smeltet i hjernen min. Det er gøy hvordan episoden du utvikler seg. Ja. Absolutt. Ja. Men nå vil jentene også ha bukser fremfor skjørt. Nei, de vil ha Ola-bukser som har opprøvet, og så lurer jeg på om jeg ikke synes det er så fint. Jeg vil kanskje heller ha skjørt, for jeg synes det er litt mer... Jeg synes det er litt mer glamorøst med skjørt, egentlig, rett og slett. Emil, jeg får spille på sex når du har på deg litt mer klær enn å ikke spille. Altså, sånn. Dette skal være et litt sånn M-slags parodi på sexy musikkvideosjangeren. Og så vil de flotte dansejentene våre ha ikke lyst til å være så sexy. De har lyst til å klepe seg litt. Men på en litt annen måte. Hvis dere skal bli dansere, så må dere også lære dere å kle dere. Altså. Dette er skolen min, da. Nå er jeg sjef. Ta med Ola-bukser i morgen, og så ser vi på de Ola-buksene. Og hvis jeg ikke liker det, så blir det skjørt. Jeg skjønner at de har lyst til å ha på seg noe de kan føle seg veldig, men
Men det er litt med det at er man danser, så må man bli vant til at man må selge kroppen sin, rett og slett. Og pluss at hvis nummeret skal funke som en slags parodi, så må de ha på seg liksom, litt sånn dristige kostymer, da. Så, men vi får liksom prøve å finne et kompromiss, da. Men jeg skal kjøre på som jeg kan. Han er i bilen. Han er i vinden. Ja, han er ikke i vinden. Han er i vinden. Han er i vinden. Han er i vinden. Han gjør det stort nå. Han, hva var det du sa for? Altså, han er en villain. Han er en villain. Ja, jeg synes han virker så skjønn, jeg. Ja, jeg tror jeg føler han bare er et produkt av jeg skjønner også, ja, absolutt, men sånn, men han representerer, altså han får representere, altså her må, det må man jobbe mot, så sånn sett, men han som person er jo bare med, jeg håper å si, yrkesskada. Og han måtte liksom ta seg tullestemmen. Ja, det er det. Nå er jeg sjef. Kle på dere lite. Ja, nå blir det kjørt. Og det stemmer jo sikkert, men i hvert fall på den din føler jeg sånn. Det må jeg ha stemt. Men ja, ok. Så han er i vinden, og han er villain. Men de prøver å gjøre han villain, enig. Ja. Lene. Min nye favoritt. Altså. Lene! Scenen har fortsatt ikke kommet, og Lene må finne på andre arbeidsoppgaver. Hvis ikke, risikerer hun at medarbeiderne blir lei og går hjem. Men for å få folk i arbeid, trengs det materialer. Vi må kjøpe en del i dag. Vi må dra på tur og kjøpe masse sånn teip og andre sånne ting. Så vi må bare sette opp en liste over hva andre, alle folk trenger. Skal jeg rett frem? Venstre, vekker du. Marina drar til Maxbo i håp om at de er villige til å sponse revyen med materialer. Ja, det er godt å spørre da. Men på Maxbo er det ingen materialer til overs. Vi hadde kastet alt på går. Alt var sendt til en container for å rydde litt før jul. Hvor er den containeren? Det er lite å gjøre for scenegruppa hvis ikke Marina får tak i materialer. Da kanskje vi må låne litt. Og litt sånn forskjellige steder. Så vi skal gå og se om vi finner noen planker da. Det kan hende det bare ligger litt sånn strødd rundt omkring. Det kan hende hvis vi er veldig heldige, for det lå en pall borte i veien her borte. Man vet jo ikke hva folk kan ha mistet i svingene. Mistet i svingene? De har svingt veldig hardt, og så har de på en måte alle fjallet fått ut. Det kan jo godt hende. Men det kan jo virkelig hende. På skolen skal Siri prøvesynge sangen. Ofte hvis man tar bra, så faller ofte. Men skal de lage scenen basert på europaller, som en ting vi mistet i svingene? Det er jo påreisende. Og alle materialene våre er med svingene. Det er jo utrolig hva folk mister på vei. Det har funnet masse. Og som Siri er trist, da. Som Andreas har skrevet. Ja, altså. Kanskje litt selvbiografisk sang. Jeg er ikke så mye på dataen, men for så vidt har gått. Altså, nå er det en selvbiografisk sang om at han sitter så mye inne på gesten. Og så søte Siri skal fremføre. Ja. Men dette er jo veldig skjønt, da. Vi skjønner å sykle. Men det er jo helt skjønt at han bare... Hvor skal Siri få synge det? Ja, men det er jo noen sånne linjer som jeg kjenner fra meg selv, da. Som har aldri klatret i trær og litt sånne ting. Så jeg føler egentlig at jeg utleverer meg selv veldig i den sangen der. Så det kan vi høre. Internet foran datan ser jeg på det som er mitt land. Hvorfor er du fornøyd? Hvorfor er du ikke lei? Hvor er kulturen som skal forme deg? Vi må være borsk sånn som vi når, sånn rare trykk. Siri er ikke helt fornøyd med teksten. Ikke alle poengene Andreas hadde på hjertet faller i smak. Det er en setning her som ikke funker helt, da. Eller, hvor er kulturen som skal forme deg? Det er jo en sånn, i forhold til sangen, så går det helt fint å synge den. Men, ok, det var ganske modig av henne. Eller, og, ja, også, absolutt, ja. Men hun var jo litt sånn,
voldsomt kanskje å være sånn, som skal fange deg, liksom. Ja. Sa hun nå at det var teit? Ja, og så sa hun sånn, kulturen som skal forme deg, altså. Og så sa hun inn i kamera, og... Ja. Åja, ja, hun det. Ja. Kanskje ja, litt sånn, hør på det her, da, dere. Ja, så ja. Rett inn i kamera. Så der, rett inn i kamera. Ja, og dette er jo egentlig veldig skummelt for han. Fordi ja, dette er datteren til Lillebjørn Nilsen. Åja, sånn, og, ja, og det var ja. Hele Norges Lillebjørn Nilsen. Ja. Og hun skal liksom, for med deg. Ja. Og han skal liksom skrevet. Ja. En jo... selvbiografisk sang. Ja. Og så er det det blikket han får. Den er vond. Ja, ja, det er litt lett. Nei, ok. Ok. For med deg. Den er jo, det er jo en sånn, i forhold til sangen, så går det helt fint å synge den. Men den er jo selvfølgelig... En klisjé. 1 + 1 = 2, 2 + 1 = 3. Altså, det er veldig klisjé. Er jeg der? I rondene, det er bra vær. Nå er du bedro. Ja, ok. For gjennomsnittsvekta etter deg. Jeg synes det er fint. Ja, altså, det har gjort meg villig. Ja. Siri mener Andreas må jobbe mer med teksten. Det er litt morsom, da. Plott er kulturen som skal forme deg. Dere likte den setningen, da. Nei, vi bare tok vekk den verset der. Altså! Det er kult. Er det Siri Nilsen som skal være The Will? Som skal bli massert og stryke på kant? Ja. Det er hun som er The Willen. Altså, absolutt. Og så må det endre på den. Ja, hun blir massert. Men dette er kjempegøy, fordi ja. at det er liksom de to gutta, hei, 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 vi velger ja. Jenten som er sexy, og så er det bare hun bare nei. Ja, ja. Det er ikke bra nok. Ja, ja. Og det er det jo ikke. Mm. Men han der så gøy, han blir pitteliten ja. Ja, ja, ja. Hun er jo så spil. Ja, og at hun klarer å trykke han ned sånn. Ja, ja. Oi, men jeg tror de, sånn som jeg husker de faget våre jentene, som var kule, de var ikke sånn, det var ikke noe sånn, du morset ikke rundt på de. Nei. De var jo dritskumle. Mm. Så jeg tror ikke hun der bare... Hun lot seg ikke pille på det. Gjennomsiktig singlet, altså klærne er helt blekke. Så mye svart sminke rundt øynene. Ja. Så det var helt fantastisk. Og det har ikke blitt med lenger videre heller, den der hestehale, og så buss. Ja. Det er heller ikke med. Nei. Det er helt nytt for meg å ta det på håret. Andre gang. Jeg er så glad i meg. Jeg får den bekreftelsen jeg lengter etter. Så i dag er min dag. I dag er det din dag å bli tatt på. Kult, du får en løy. Tekst. Gjør om. Æsj, den kan ikke skrives. Vi kvalmer. Skyline. Perfekt, og det var lenge. Marina er tilbake på skolen med Tom Henger. Vi må få tak på fra deg, hvis ikke er det ikke noe ærlig. Men det fikser vi. Det kommer nok til oss, hvis vi bare ber hardt nok. Marina forventer at det skal komme enda flere elever i morgen, og da må de ha materialer for å ha noe å gjøre. Hvis ikke, slutter de å komme. Men Marina vet at noe er på gang. She's just good. Na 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 na. Oh, really? Mm. Var det Robin? Skaterboy? Ja, det var det. Hey, we're the gay boy. Bumper, bumper, bumper. Oi, da finner de materialet i veien. Nei! De finner i svingen. Oi. Dette er på skrape. Ah, ja. Men det var veldig bra. Fant de bare ja. Materialløsningen da? Og det var sånn innklipp. Det burde jo vært litt mer. Andreas tar fatt på skrivearbeidet igjen for å rette det Siri ikke likte. Altså, jeg tar alltid kritikk veldig personlig. Jeg er kjempedårlig til å la kritikk måtte være kritikk av det jeg har gjort. Jeg tar det alltid personlig. Så blir det selvfølgelig veldig dårlig tone også. Jeg blir alltid veldig sur når jeg får kritikk. Jeg hater å få kritikk. Hvordan kan du ta naturen for gitt? Vi har jo alt fra flotte bit til frosset og slitt. Jeg vet ikke. Skriv noe, så kan du høre seg sånn. Flotte bit er fint, det. Nei. Det blir fri fra revyen julaften og første juledag, og Andreas og Martin har derfor forberedt en liten julehilsen til skuespillerne. Jeg fant at vi liksom skulle prøve å være litt hyggelig, da. Jeg skrev til en sånn liten sånn julekort med litt ros til hver, da. At de skal føle seg bra. Gledelig jul! Nå blir det jul! Men da går det ut. Er det ved NRK? Nei. Det er ved Marie. Ja, det er det. Ja. Det er det. Ser ut, finner de materialet bare...
Oi, jeg skjønner ikke. Hva er det? Rygget inn i søppelbøtta. Ja. I løpet av natten har man til... Altså, det må være så sykt for de som har sånn nybygde skoler å se på disse rommene på Fagerborg. Ja. Ja. Det ser ut som de bor i sånne der squat. Ja. Ja. Sånne der, de har skikkelig sånne gamle bygninger og hengt opp masse ting. Det ser helt sånn, de, altså, de må jo ha fått astma hele tiden. Ja, ja. Absolutt. Men sånn var det jo på nissen. Det var sånn, det er så dårlig luft her. Ja, det var alltid, men det var sånn det var å gå på skolen. Ja, vi fikk ikke sånn luft. Vi fikk ikke luft, men det var det jo det opp til. Det måtte betydelsen for å... Ja, til vi begynte å pusse opp nå, så har det jo vært dårlig luft. Ikke sant? Altid dårlig luft. Altid astma, alltid noen som hoster. Det gir det elevrådet noe å gjøre. Ja. Og det er sånn, vi må lufte oftere. Ja. Og så var det sånn, nå må vi ta 5 minutter og lufte. Ja, det er det. Vi lufter vi er. Det ser ut som de alle er blitsere, liksom. Ja, ja, ja vet du. Ja. Og det er helt sånn, men det ser ut som alle er litt våte. Men Foss er jo... Absolutt også gamle... Men det er jo ikke, har ikke blitt noe nytt. Nei. Nei. Ikke at det... Ikke gjør det. Gjør noe. Nei, vi er for nærme Foss. Ikke at det gjør noe. Men, nei. Det er ordentlig dumt det der. I løpet av natten har materialproblemet løst seg. Materialen finner vi der hvor det er materialet. Hva er det for noe? Jeg skjønner ikke. Finner vi der det er materialet? Vi har stjert noe. Ja, det har stjert det. Men, ja, kanskje det er det jeg har gjort. Da brekker jeg noe. Brekk opp. Ja, for dette er jo materialet som er utbrukt. Ja, ikke sant? Men, okay, men hvordan skal de bare lage? Jeg klarer faktisk ikke å stå stille når jeg ringer. Det gjør jeg aldri. Men selv om materialproblemet har løst seg, har de fortsatt ingen scene. I verste fall har utleiefirma stengt hele romhjulen. Han har sikkert tatt juleferie. Ja, det gjaldt den bestillingen av scene til Fagborgvin. Bestilling av scenefundamenter til Fagborgvin. Jo, jeg sendte en fax til dere. Den er sendt. Ok, men har dere mulighet til å leie ut likevel? Altså, ikke, altså, dette er en sånn vestkantbarn-app. Ja, så flytt. Jo, jeg ser det faktisk. Du er 17 år gammel, liksom. Ja. Og jeg hadde vært sånn her, herregud, jeg må ringe noen voksne og spørre om noe. Ja. Jeg tenker bare, hvis jeg hadde sagt dere sendte den, og jeg visste det selv, så hadde jeg sagt, jeg er helt enig i tusen takk, unnskyld. Ja, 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 ja. Men det er så utrolig gøy. Den er sendt. Men scenesjef Lene, hun er scenesjef av grunn, altså. Ja, ja, ja. Absolutt. Men at de vil ha sjekket opp dette. Ja, det er sårreisende. Ja. Hun er ikke egentlig så god scenesjef. Nei, det er ikke det. Men dette er altså en stil, den der stramme hvite t-skjorten med genser. Og den mobilen der er jo rekordliten. Ja, for, ja, den. Den har jo ikke underdel. Jeg har hatt den. Nei, den har bare overdel. Det er bare en torse. En gruppe ut av hånden, så liten er den. Er det idiot? Er det mulig å bli dum i hodet sitt? Når dere ikke har hørt noe fra, så burde dere ringe her. Jeg har ringt 15 ganger. Ja, unnskyld. Han sa han aldri hadde fått noen fax. Og så sa han at ja, i fjor betalte de på forskudd, men ok, men det sa jo ikke han noe om til oss, det kan ikke vi lukte ut av luften. Og så sa han, ja, når dere ikke hørte noe, så burde dere ha skjønt, og dere burde ha fått en ordrebekreftelse, dere burde ha skrevet den på. Ok, greit, det burde vi kanskje gjort, men når det ikke kom noe, hva skulle vi gjøre da? Og så sier han, ja, fordi, hva var det han sa? Jeg husker ikke hva han sa engang. Nei, så sa han bare, ja, dere er dumme i hodet, og da, han sa ikke det. Men... Dere er dumme i hodet. Nei, men han snakket liksom til meg som om jeg ikke kunne noen ting og var 4 år gammel. Og så sier han, nei, så spør jeg, men kan dere ordne noe for oss i løpet av dagen? Så bare, nei, jeg vet ikke, kanskje vi skal undersøke og se hva jeg kan gjøre. Så sa jeg, ja, for det er litt viktig. Og så, ja, sa han at han skulle ringe tilbake. Ok, så det endte jo. Ja, det endte greit, men altså i alle dager. Hvem er det her? Christina Aguilera. Det albumet der! Mm. Danserne øver på den sexy dansen. Men de er fortsatt uenige med Jan om hvor lite klær de skal ha på seg. Den går av! Den går av, av, av! De kan ikke tro det. Ja, de digger det, vet du. De luene der. Ja. Og dekker hele hodet. Kostymegruppa har gjort ferdig toppene,
Men nå skal Charlotte og de andre danserne overbevise Jan om at de bør få danse i bukser og ikke i skjørt. Line viser fram buksene, men får ikke noen særlig positiv respons, hverken fra Jan eller de andre danserne. Men jeg synes det er kul hvis du på en måte får litt mer dirty preg over det, fordi nå er det liksom sånn at det ikke ser så rent ut. De må finne et kompromiss mellom olabukse og skjørt. Hvis vi skal ha skjørt, så synes jeg det skal være litt spesielt, ikke bare svarte vanlige. Det må liksom være noe gøy, fordi det blir som... Jeg tenkte også litt på å bruke olaskjørt. Ja, det er vel dødskult. Kompromisset ble olaskjørt, og begge parter er fornøyde. Hæ? Ja, men det er så hyggelig. Det er veldig skjørt, men olabukser, men olaskjørt. Han er så snill, altså. Du finner en løsning for alle, du. Nei, jeg synes ikke det var så mye kompromiss heller, egentlig. De ser annet enn at de bikiniene ble borte, liksom. Men det er like greit. Altså, de toppene tror jeg kan bli mer kule, og jeg får skjørt på de. Og så er jeg fornøyd. Jeg bare pusher de litt, så finner de seg det meste. Hallo? Lene blir oppringt av de som driver scenutleie. Ok, fint. Oi, kjempefint. Fredrik! Scenen kommer! Oi, vi må løfte. Vi trenger sterke jutebiler å løfte. Oi, nå kommer den med en gang. Oi. Det der er utrolig bra du fikk til det. Oi, wow. Wow. Herregud. Smitter unger da. Ja. Oi, popper og går da. Er det sånn at dere også, man måtte leie scenen, ja? Ja. Ja. Men det er ganske proft nå. Det er egen utleiefirmaer som har alt. De kommer den datoen, og de setter opp. Og de setter opp også? Ja. Med hjelp av litt scenefolk og sånn da. Ja. Ok. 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 Ok, greit. Okay. Se her da. Oi, oi. Så så lite ut i show. Ja, veldig. Hvor er liksom publikum? Men altså, jeg må si det. Lene fikk sørme til å rulle, altså. Ja, veldig. Ja, Lene fikk så litt. Skuespilleren Pernille stikker innom for å se hvordan det går med scenen. Se, se her! Det må være kule. Vi skal komme med ny. Jeg bare føler meg at det er et trukk, jeg. Jeg er bare ødelegger, jeg. Det er så gøy, ass. Jeg elsker revy. Nå er vi ferdig her i dag. Det er toast i jobben. Nei, men da skruer jeg toasten. Har hun mobilen sin hengende på armen? Wow! Stopp pressen. Det er den mobilen som tålte alt. Ja, ja som man kunne. Men jeg ringer hun liksom sånn. Ja, hallo da. Ja, hallo. Er det ingen som er med på juni? Men stopp toasten, jeg har noe jeg vil si. Kommer meg inn. Stopp toasten. Hva mener du, stopp toasten? Skru den av, sa jeg. Jeg er ferdig nå, stopp toasten. Skru i hvert fall toasten ned på én. Og fullt fokus. Skru den av toasten! Marina sender alle hjem til familiene sine. Skolen har pålagt elevene å ta fri fra revyjobbingen på julaften og første juledag. Er du på vei hjem over nå? Ja, tenker jeg det. Ja, for jeg tror de fleste er på vei hjem over nå, så jeg tenkte bare å si for at du kanskje også skulle gå. For det er mange som skal hjem og pynte tre og ordne til jul. Det er som om de er leger. Det er sånn, nei, kom dere hjem til familien. Ja, ja, ja. Feier jul, faktisk. Men hvem er du en snattetrekker til nå? Nå ser du som fyren, men kanskje også litt i seg selv. Men det ser jo
ser nesten ikke ut som om hun har en familie selv, at hun nei, er, nei, er litt trist. Det er det. Ja. Det er mange som vi får ut til tre, ja. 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 Men jeg er ikke en av dem. Hun har jo beisla en sånn juleribbe. Ja. Ja. Hun må jo ha noen family. Ja, men det er jo gøy større når hun kommer hjem, altså. Ja. Er det ingenting som har det? En lang, veldig lang scene. Han sitter bare der og slår av alle lysene. Ja, og ingen lyd. Nei, ikke noe musikk her. Andreas presenterer den nye teksten for Siri før han tar en kort juleferie. Jeg lurer fortsatt på den landet du bedro. Skulle bare være sånn. Ønsker du forstå denne landet du bedro. Skal det bare være helt stille og så. Landet du bedro. Jeg synes ikke det gjerne. Kan jeg ikke bare synge akkurat de to linjene til hverandre? Du er opptatt av feil ting, skulle ønske du forsto. Landet du bedro. Men det her blir jo nydelig. Ja, og så synes jeg synes det var kult om det var noe. Du som aldri har fått et flotte bitt. Flotte bitt? Det er et veldig fint ord da. Smak på det, Jan. Flotte bitt. Flotte bitt. Flotte bitt. Jeg er veldig fornøyd med. Jeg har masse brus og batteri. Jeg blir fet og treg. Aldri gått på ski. Hvordan kan du ta naturen for gitt? Du som aldri har fått et flotte bitt. For gjennomsnittsvekta er på vei opp. Kvalitetstida går ned. Det er jo ikke måten. Gjennomsnittsvekta er på vei opp. Gjennomsnittsvekta er på vei opp. Og Norge ser ingen utvei her. Flott to be. Ja. Men det, og sitte i denne kløften sin. Det er bare så bra. Ja, altså det er så bra. At, det var, at vi satt inne, var det det? Ja, men det har vært altså, helt nytt. Ja. Jeg visste ikke at det var en greie da. Men bare den, men var, den her det, sjanger. Var det en greie? Sorry. Nei. Hva da? Sånn. Hører du det? Ja, men dette er så inderlig, dette er inderlig, inderlig. Men, det er ja, om, men er det ironi? Nei, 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 nei. Det, nei. Det er helt inderlig. Og sier du nei da, når hun er ferdig, nei da. Ja. Inn i mikrofonen. Ja. Nærme, nei da. Men det vittner jo om en veldig mye, altså en enklere tid. Bare, altså, ja, absolutt. Hvis vi skal ha et alvorsnummer, så er det at vi sitter for mye inne. Ja, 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 ikke noe klima, det er ikke noe rasisme, det er ikke, altså det er bare... Det er sant. Ja, det er sant. Vi er inne for mye. Ja, vi er alt for mye. Og det liksom toucher innom... Ja. Men nydelig å se Siri Nilsen. Det har vi ikke, det kameraet var borte da. Var borte da. Nå har vi enda oppdaget at dette er Siri Nilsen. Ja. Ja. Som synger. Husker ikke jeg. Alle snakker sånn til synger. Hvor skal det gå? Mm. Ja, hvor skal det gå? Ja. Så det er helt nydelig å se henne i sped. Ja. Men dere må se på noe igjen, jeg beklager. Ja. Eller, men skal jeg ikke, det er så litt igjen. Ja, men det klarer vi. Tre minutter. Det er ikke noe problem. Det er ikke noe problem. Det er så henne da. Jeg tror det er rolig tekst. To minutter. Perfekt. Jeg tror dette er siste scene. Ja. Jeg må ha så på dro. Nei, men, nei, nei. Men hvis ikke det hadde vært på kamera. Så får du lov. Nei, men jeg... Det går veldig bra. Jeg føler som jeg holdt meg til maks. Så nå blir det, det blir sånn ekstra to minutter, men det gjør ingenting. Nei. Nå ser du på det. Så setter bare... Å nei, det blir spennende å se om det går bra. Mange muligheter i landet vårt, så kom deg ut og se på alt det du ga glipp av. Stenger hun Siri inne nå, eller? Ja, det føles veldig bra. Ja. Hun synger Siri inne. Musikk
Ja, kom igjen! Okay. Nei, så mye har skjedd. Igjen, altså. Ja. Men jeg kan ikke huske noe. Nei, ikke jeg heller. Jeg kan ikke fortelle bare liv. Nei, ikke jeg heller. Jeg husker ikke ingenting. Nei. Men det var... Jo, Lene. Ja, Lene. Du aldri glemme Lene rullestol. Lene sleip. Lene med beina. Der. Veldig inntrykk. Den lille. Hva er den lengste bukser? Jo, fakturen er sent. Den faktisk er sent, ja. Ja, den er sent. Men vi fikk ikke mer Bjerkedal, da. Bjerkedal? Ja, det er det. Ja, det var det eneste vi... Vi får ikke han. Hvor er han? Han er så opptatt av skolen, da. Ja. Fordi han blir jo på en introdusert som en sånn... Dette er en han skal vi følge. Ja. Absolutt. Ja. Og så liksom mister de han. Ja. Og Øyvind, var det Øyvind? Ja, litt våkne. Det er Charlotte. Litt innom. Det er ikke noe sånn... Jeg er ikke så interessert i Charlottes linje, må jeg si. Nei, jeg er enig. Men det er også fordi de... Jeg vet ikke, det er akkurat som man ikke klarer å investere helt i hennes karakter. Nei. For da er det på en måte liksom utenfor. Ja, også litt også fordi det er sånn der... Ja, jeg har masse tydelig sånn helt sånn strake ting i ryggen. Men det er ikke noe. Det er liksom sånn, så man får smerte, ikke komme i. Hun bare driter i. Og så er det sånn, ja, nei. Ja. Så det, men hun virker skjønn. Alle virker skjønne. Absolutt. Gleder meg til å se mer. Gleder meg til å se mer. Ja. Takk for at dere kom og så med oss. Tusen takk for at dere kom og så med oss. Åh, det var hyggelig. Ja, det var gave. Nå må du tisse. Gave. Ok, ha det!